God morgen! Så i dag så skal vi tilbringe dagen sammen. Jeg har aldri gjort dette her før, så vi får se hvordan det går. Men jeg er ganske spent, eller sånn, jeg gleder meg. Det snør veldig mye ute. Herregud, det er så fint. Jeg elsker å våkne og se snøen. Det er bare, jeg vet ikke, jeg føler meg så rolig når jeg ser snøen som faller veldig, veldig sakte. Vi skal være sammen i dag, og jeg har ganske mye å gjøre, så det er derfor jeg tenkte å ta dere med, fordi da er det litt interessant, og jeg kommer ikke til å være hjemme hele dagen. Jeg våknet ganske sent i dag, men det er fordi jeg la meg veldig sent i går, så klokken er litt over 9:30, og jeg synes det er litt rart å våkne så sent når man har så mye å gjøre. Men sånn er det. Jeg skal fortelle dere alt vi må gjøre i dag mens jeg spiser frokost. Ok, så jeg har veldig lite brød igjen, men det holder for frokosten i dag. Men da må vi kjøpe nytt brød også. Det jeg spiser til frokost kommer veldig an på hvordan jeg føler meg. Så noen ganger så spiser jeg en norsk frokost, sånn som i dag. Noen andre ganger så spiser jeg også en veldig fransk frokost. Og da spiser jeg frukt og lager kakao, og jeg spiser også brødskiver, men med bare smør på. Det er mange som synes det er veldig rart her i Norge, men i Frankrike så er det jo vanlig å spise sånn en brødskive med smør og litt syltetøy. Men jeg er ikke så glad i syltetøy, så jeg pleier å bare spise brødskive og smør. Men i dag så vil jeg jo vise dere hva en sånn typisk norsk frokost er. Og det er litt sånn, eller det er forskjellige ting som nordmenn spiser selvfølgelig, men det å spise en brødskive med ost og smør på er veldig vanlig. Denne osten her heter hvitost, fordi den er hvit. Og denne brunost, fordi den er brun. Og i starten så likte jeg ikke denne brunost. Jeg tror det er mange som ikke liker det. Spesielt de som ikke er norske, og som kom til Norge etterpå, som smakte på det for første gang og var sånn, æsj. Men den er egentlig veldig god, eller jeg liker den nå i hvert fall. Og jeg pleier å drikke appelsinjuice. Jeg vet at det som er vanligst å drikke i Norge til frokost er jo kaffe, men jeg liker ikke kaffe. Så da drikker jeg bare appelsinjuice. Nå er jeg ferdig med å spise, og da kan vi skrive en liste over alle de tingene vi må gjøre i dag. Så først må vi trene. Så tenkte jeg at jeg kunne komme hjem og spise litt lunsj her, og da kan jeg vaske klær mens jeg er her. Og etter det så skal vi til byen, så jeg bor i Oslo nå. Jeg vet ikke om jeg har sagt det på Instagram enda, men jeg pleide å bo i Trondheim, og nå flyttet jeg til Oslo. Så vi skal til Oslo sentrum, og der er det tre ting som vi må gjøre, men egentlig så kan det hende at vi bare rekker å gjøre de to første tingene, og det er greit egentlig. Den første tingen jeg må gjøre er å levere de to engangskameraene som jeg har. Jeg har brukt alle bildene, og jeg vil gjerne se bildene som er på dem. Et av dem har jeg hatt i 2 år, og jeg vet ikke hvorfor jeg aldri tok den med til butikken for å printe bildene. Uansett, det skal vi gjøre i dag. Og den andre tingen vet jeg ikke helt hva heter på norsk. Det er noe som du kan feste på kameraet ditt for at lyset skal bli bedre, på en måte. Men jeg vet ikke helt om det er riktig å forklare det sånn. Men hvis jeg finner det jeg trenger, så kan jeg vise dere. Og det er en ting til som jeg nesten hadde glemt, og som var veldig viktig. Og det er at vi må kjøpe alkohol, fordi i dag så er det lørdag 30. desember. Så i morgen er nyttårsaften. Og i morgen er søndag, og på søndager i Norge så kan du ikke kjøpe alkohol. Til og med øl på butikken kan du ikke kjøpe. Så derfor så må jeg kjøpe litt alkohol i dag, og jeg må gjøre det før 6:00, fordi på lørdager i Norge så kan du bare kjøpe alkohol til 6:00, og etter 6:00 så får du ikke lov. Herregud, klokken er allerede 10:30. Da skal jeg bare gå og kle på meg, tenker jeg, og så skal vi dra og trene. Før så pleide jeg egentlig ikke å trene,
Men hvis dere følger meg på Instagram, så vet dere at jeg opererte kneet mitt for ikke så lenge siden. To-tre måneder siden nå. Og derfor så må jeg trene opp kneet for at jeg skal bli mye bedre. Fordi nå kan jeg ikke bøye veldig mye, og jeg mistet også mye styrke i det ene beinet. Så derfor så må jeg prøve å trene så mye som mulig egentlig. I Frankrike så hadde jeg en fysioterapeut som hjalp meg, men nå som jeg kom tilbake til Norge, så er det veldig dyrt å ha fysioterapeut her, herregud. Og da liker jeg egentlig best å trene på egen hånd. Jeg kan bare dra til en treningsstudio, og så trene og gjøre de øvelsene som jeg pleide å gjøre med fysioterapeuten i Frankrike. Jeg synes egentlig at det er veldig greit. Det eneste som er litt vanskelig er motivasjonen. Fordi når det er bare du som bestemmer når du skal trene, så er det mye vanskeligere enn når du vet at du har en avtale klokka 11, og da må du være der. Men når du kan velge når du skal trene, om du skal trene eller ikke, så er det litt vanskeligere. Jeg har vært ganske dårlig på det egentlig, siden jeg kom tilbake. Men det var jul og mye som skjedde. Nå som det kommer til å bli litt roligere, så håper jeg at jeg blir litt flinkere, eller jeg skal prøve å bli flinkere i hvert fall. Ok, så det er nesten ingen på treningssenteret i dag. Det er bra, fordi da kan jeg filme litt mer. Det var egentlig det jeg håpet. Men jeg kommer ikke til å filme mye, fordi jeg synes det er litt sånn flaut å filme seg selv når det er mange sånn rundt seg. Så da skal jeg prøve å filme så mye som mulig. Ok, så jeg klarte nesten ikke å filme, men jeg visste det, fordi jeg vet ikke, det var ikke så mange, men det var fortsatt en del folk. Og jeg synes, ja, som jeg sa i sted, så synes jeg det er litt kleint å filme seg selv. Det er en ting. Og så en annen ting er at jeg vil ikke at andre skal føle seg ukomfortable fordi at jeg filmer, og fordi de er redde for at de er på videoen, og de vet ikke hva jeg skal gjøre av videoen, ikke sant? Så ja, jeg bare tenkte at det var bedre å fokusere på det å trene. Klokken er 12:15, og nå skal jeg hjem og spise litt lunsj. Før jeg skal hjem så tenkte jeg at jeg kunne kjøpe brød og alkohol til i morgen. Så da skal jeg innom butikken som er rett ved siden av der hvor jeg bor. Og så skal jeg kjøpe det jeg trenger. Jeg drikker egentlig veldig lite. Så jeg skal bare kjøpe et par sånn sider, og jeg må kjøpe øl til kjæresten min. Men ellers så tror jeg at jeg kommer til å kjøpe smoothie, fordi det er det jeg liker best å drikke. Og nå som jeg har litt sånn problemer med kneet, så kan jeg ikke drikke mye i det hele tatt, fordi jeg kan ikke bli full. Fordi hvis jeg ikke kan kontrollere kroppen, så går det ikke. Så da tror jeg at jeg kommer til å drikke sånn et par sider, og så smoothie eller cola eller noe sånt da. Men jeg er kjent som hun som ikke drikker alkohol uansett, så det er ikke noe problem at jeg ikke drikker. Ok, så nå har jeg nettopp dusjet, og jeg er egentlig veldig, veldig forsinket. Men det vet jeg, jeg er alltid forsinket. Jeg er det man kaller en tidsoptimist, så jeg tror alltid at jeg har mye mer tid enn jeg egentlig har, som er et problem, men sånn er det jo. Eller nei, sånn er det ikke. Jeg må jo løse problemet, men akkurat nå så er det sånn ennå. Så da driver jeg og koker pasta, fordi jeg må spise lunsj. Klokken er liksom 14:30 allerede.
Og jeg må egentlig møte noen klokka 4:30. Så da må jeg gjøre alt som jeg trenger å gjøre før det. Så det går bra, men jeg har ikke så god tid. Jeg må prøve å skynde meg litt. Og ja, forresten, jeg rekker ikke å vaske klær. Rett og slett fordi jeg må dra om 15 minutter. Again. Nå skal jeg ta til banen igjen, og det begynner å bli litt mørkt her. Jeg vet ikke helt når det blir helt mørkt, men jeg tror sånn kanskje klokken 4:30 eller noe sånt. Jeg vet ikke hvorfor jeg tenkte at jeg skulle ha tid til å gjøre så mye. Selvfølgelig har jeg ikke tid, og når man filmer, så tar alt dobbelt så lang tid. Det er helt sykt hvor lang tid det tar å få ting gjort når man filmer, så da blir det bare enda verre på å liksom vite hvor lang tid jeg trenger for å gjøre én ting. Men ja, uansett. Nå skal jeg ta til banen, og jeg skal vise dere litt Oslo sentrum. Update. Jeg har vært på Japanfoto, og han mannen som skulle egentlig hjalp meg ikke i det hele tatt. Han var bare sånn, prøvde å være morsom og snakket tull og sa sånn tull, altså ting som ikke var sant. Og etter sånn 2 minutter da jeg så på han og var sånn, hva er det du sier? Så så han på meg og var sånn, nei, men ja, jeg bare tuller med deg. Du, det er jul, du må jo være litt mer og slappet. Og jeg var sånn, jeg har slappet, jeg har dårlig tid, og jeg trenger å finne ut av hva som jeg må gjøre med de 2 engangskameraene jeg har hatt i mange år. Jeg vet ikke, jeg likte han ikke i det hele tatt, ass. Og så jeg ble litt sur, eller sånn, ikke på han, men inni meg, så er jeg litt sur nå. Og i tillegg så er det mørkt, og dere ser ingenting, så jeg er litt sånn skuffet, men det går bra. Så nå er jeg på vei til han vennen min som jeg skal møte i kveld. Og ja, det er egentlig litt rart, sånn jeg føler at jeg har gjort veldig mye i dag. Jeg føler at jeg ikke har tatt en pauser. Men samtidig, når jeg tenker på det jeg har gjort, så er jeg litt sånn, jeg har jo ikke gjort noen ting. Jeg har bare vært og trent. Og så spiste jeg, og så dusja jeg. Og så dro jeg til Japanfoto, men ellers så har jeg ikke gjort noen ting. Og jeg føler ikke at det er ting som tar liksom veldig, veldig lang tid heller. Så jeg vet ikke. Nå er det sent og det er mørkt og ja. Men, sånn er det jo noen ganger. Noen ganger så bruker man veldig mye tid på å gjøre veldig lite. Og sånn er det. Ja, jeg vet ikke. Men jeg elsker når det er mørkt, og jeg elsker egentlig vinteren. Så jeg skal prøve å nyte litt turen nå. Ok, så som dere ser, så har jeg lagt meg. Klokken er 10
på 16:30. Altså 16:20. Så det som skjedde er at jeg kom hjem klokken sånn 11:30 fra middag med vennen min. Og så var jeg var egentlig veldig sliten da jeg kom hjem. Og jeg gleda meg til å legge meg og være i senga. Men så tenkte jeg at jeg hadde alle disse små videoene som jeg tok i dag på kameraet mitt. Og jeg hadde egentlig lyst til å prøve å sette alt sammen. Og jeg tenkte sånn, jeg skal bare begynne. Jeg skal bruke en time på det her, og så kan jeg legge meg. Men så funka det ikke. Og jeg bare ble sittende her på senga mi. Jeg har egentlig redigert siden sånn 12:30. Så jeg har satt der i 4 timer. Ja, ja. Men videoen er nesten ferdig. Jeg må fortsatt skrive teksten og sånn, som tar veldig lang tid. Men jeg tror at den blir ganske bra. Da skal jeg sove, fordi i morgen er det nyttårsaften. Og da skal jeg ikke legge meg veldig tidlig da heller. Så jeg burde egentlig sove for å være i form. Men da ønsker jeg dere et veldig godt nyttår. I morgen er det den siste dagen i 2023. Og jeg er så takknemlig for dette året. Det har skjedd så mye, og jeg har vært veldig, veldig lykkelig. Så jeg håper at det kommer til å fortsette i 2024. Så god natt!